Plutselig så hørte jeg Marianne snøvle, og jeg tittet opp på henne og så at det var skjev i ansiktet, og at munnviken på høyre side hadde falt nedover. Marianne begynte å søle med maten. Hun mistet maten ut av munnen, rett og slett. Og hadde ikke lenger kontroll, hverken på høyre armen Marianne. Eller på munnen. Marianne. Hun hadde også klaget tidligere på dagen på at hun var nummen i høyre armen. Uten at vi tok spesielt notis av det på det tidspunktet. Men tilfeldigvis så hadde jeg bare en uke før lest en brosjyre om hvilke tegn som tyder på hjerneslag og hva man skal gjøre hvis man mistenker slag. Så da ringte jeg 113 med en gang. Jeg var vel lett hysterisk selv også de minuttene som gikk fra jeg ringte til ambulansen kom. Marianne. Jeg prøvde å holde Marianne våken og få henne til å snakke, men hun forsvant bare mer og mer for meg, så jeg var faktisk veldig redd for at hun var i ferd med å dø. Etter 10-12 minutter så kom ambulansen. Heldigvis så hadde vi fått barna av gårde på skolen, så de slapp å oppleve det som skjedde her hjemme.